Jeg heter Ingrid og er 23 år. Jeg er helsefagarbeiderlærling på Bogenes sykehjem på en skjermadementavdeling. For å være helt ærlig så er det ingenting jeg egentlig misliker med jobben min. Jeg trives ekstremt mye. Selvfølgelig, alt er jo ikke alltid perfekt, men det er ikke noe som gjør at jeg ikke trives eller ikke liker jobben. Og jeg ser for meg at jeg kommer til å jobbe her til jeg er pensjonert og må tilbake på sykehjemmet som den som skal bo her, i stedet for å jobbe her. En god arbeidsdag for meg er at jeg kommer på jobb, får et smil av kollegaer. Det synes jeg er veldig viktig, at vi starter dagen og er liksom positive. At det er ryddig rundt meg, og at vi sammen planlegger hvordan dagen skal bli. Det gjør at dagen blir mye bedre for både pasientene og vår egen del. På skjermadementavdeling så merker man jo veldig hvor mye den tryggheten og omsorgen fra oss som jobber der betyr for dem. Ofte så ser de bare den blå uniformen, men de har jo en kjennskap for det. Og jo oftere du er på jobb, jo tryggere vil de jo bli. Og jeg føler at jo oftere du er på jobb, jo tryggere blir du også på jobb. Og jo oftere du er på jobb, og hvor tryggere du er, jo bedre arbeid klarer du å gjøre. Det jeg synes er veldig fint med turnus sånn som jeg jobber nå, er jo at det er veldig variert uke. Du blir liksom ikke lei av at jeg skal jobbe 8-16 hver dag. Det er liksom litt variasjon. Av og til kan du sove litt lenge. Det synes de fleste er ganske digg. Akkurat sånn som det er nå, så trives jeg veldig i heltid. Og det er jo også folk som sier at helseyrket er veldig tungt, og at det er slitsomt å jobbe i det i mange år. Og nå, sant, vi har jo bare heiser og teknologi og alt som gjør at det er jo ikke sånn at man står og løfter en voksen, tung mann av seg selv opp i en seng. Det er jo hjelpemidler og samarbeid og alt som gjør at ting og jobben blir mye lettere.